Yo, yo, det er Jamen! Helt rå på moro! Ja, jeg har bare dere. Jeg blir hjepnet. Vi er ikke her for å slåss, Jesro. Nei, du bare... Jeg knakk helt sammen, mann. Det Aaron prøver å si, Jesro, er... Vi er imponert og kjempestolt av deg. Dere er... Hva? Du fikk oss til å le. Du fikk oss til å smile. Og du fikk oss til å tenke. Showet ditt i kveld viser at du ikke trenger å være ond. Du kan være morsom i stedet. Som jeg alltid har sagt at du er. Takk. Det betyr mye for meg. Men jeg kan ikke ta æren helt selv. Vitseboken! Vitseboken! Hvor er du, vitseboken? Nei! Noen må ha sneket seg inn hit og stjålet boken din. Og hele showet mitt også! Mener du monstrenes bok? Like greit. Nei. Dere skjønner ikke. Boken min. Jeg er ingenting uten ham. En klovns tårer. Det er ingen spøk. Jeg trenger partneren min. Jeg kan ikke gjøre noe uten ham. Nå kommer jeg til å mislykke som jeg alltid gjør. Jeg kan ikke fatte at jeg sier dette, men... Ta det rolig, Jesro. Vi skal finne boken din. Skal dere det? Men du må gjøre noe for oss. Ja, slutt å prøve å ta over hele kongeriket med monstrene dine. Ja, det. Men i tillegg vil jeg at du går ut på scenen og er morsom helt på egen hånd. Hva? Du klarer det, Jesro. Folket i Komistad stoler på deg. De trenger at du får dem til å le. Det handler ikke bare om å være morsom. Det handler om å gjøre noe godt for dem. Jeg? Godt? Ja, du var så morsom i stad. Spesielt da du gjorde det der. Hører du? Alle elsker deg, Jesro. Vi har til og med kledd oss som deg. Du må bare finne det morsomme du alltid har hatt inni deg. Du får dem til å le. Jeg har troen på deg, Oddmann. Gjør du? Selv etter alt jeg har gjort? Men ja, kanskje du har rett. Kanskje. Jeg kan klare dette. Jeg klarer ikke dette. Hva er det? Latter? For meg? Forsiktig! Vi vet ikke hva vi har med å gjøre her. Jeg vil si at det er en ond tyv som tok en ond bok. Burde ikke være så vanskelig å finne. Slipp meg derfra! Jeg har klaustrofobi! Så det var du som boknappet meg! Tenk at jeg ble tatt av en teit komiker! Hei! Jeg er ikke teit! Jeg er moromann Jokes Knightley! Den morsomste mann i hele Knighten, takket være denne! Forræderiets bok! Den siste boken! Kall den for hva du vil! Det jeg vet er at dette er vitseboken som har gjort meg berømt! Den magiske boken er ingen vits. Så, det var en drage. Nei, to drager. En drage spiser en flokk med tigerkuer. Så blir han dårlig, og vennen han spør, hva er det? Den syke dragen stønner. Jeg tror jeg har spist noe rart. Ikke sant? For han spiste tigerkuer. Og det er jo skikkelig rart. Likte dere den? Hva synes dere om denne? En troll, en nisse og en trollmann gikk på en restaurant. Clay, er du der? Ja, hva er det, Eva? Husker du hvordan dere beseiret de monstrene ved Fortrex for litt siden? Ja, har de begynt å plage dere igjen? Nei, men noen av dem løp akkurat inn i byen, så det kan være de begynner å plage dere. Ok. Vi må også være forberedt. Ja! Vel, forræderiets bok inneholder veldig kraftfull magi. Jeg vet det. Det er hovedgrunnen til at jeg er så morsom. Boka fikk meg til å forråde alle de andre komikerne i byen, så jeg kunne stjerne materialet deres. Pent. Nå har jeg også stjålet Jodmanns tøysebok, så nå kan ingenting stoppe meg. Jeg vil ikke være så sikker på det. Hva er det du snakker om? Ingenting. Du, vet du hva komediens hemmelighet er? Nei, hva da? Timing.